Dette Ludvig Trommesettet finner vi på scenen I Spektrum, og det Torstein Lofshus som har rigget det til for å spille litt med Jarle Bernhoft. Fortell litt om det trommesettet her nå. Ja, det dødsbra tromme. Ludvig Classic Maple. Nye tromme. De beste trommene jeg noen gang har hatt. Låter superbra. Og det 22 ganger 16 stortromme og 13 ganger 9 den tammen og så 16 ganger 16 tror jeg gulvtam. Og så 14 ganger 5,5 skarp og så 14 ganger 6,5 skarp på siden som har stemt veldig opp og dempe meg I lommebok for å få en litt sånn lyslyd, og den litt den hovedskarpen, ja, lommebok. Og den hovedskarpen har jeg litt bløtere og stemt det. Og så har jeg ja, det en gammel Ludvig-skarp der, og dette ny. Men så har du noen pedaler her? Ja, jeg har DB, stortrompedal og et Yamaha hi-hat-stativ. Og så har du en backup-pedal. Ja, da har jeg en backup. Hvis pedalen skal ryke, så det faktisk litt krise. Så da må jeg ha med en backup-pedal. Jeg kan ikke ha med noen backup-skarp, for jeg har jo to skarper, så da kan jeg bruke det. Det symbol-oppsettet du bruker her da? Si litt om det også. Da Sildian-symbolet. Kjempebra hi-hat. Konstantinopel hi-hat. Og så det en Dark Crash 19-tommer. Og en 18-tommer Konstantinopel Crash. Og så en dødsbra ride som heter Light Ride, 24-tommer, som hver gang jeg har spilt med han, I hvert fall på klubber og sånn, så har jeg fått kommentarer på lyden I den riden. Så Siljan Light Ride, K Light Ride, beste riden du kan få. Du får nesten tårer I øynene nå. Jeg får nesten tårer I øynene. Litt elektronikk også med her. Si litt om hva du bruker her. Ja, her bruker jeg... Jeg begynte med vanlige monitorer på turnéen. Men så gikk jeg over... Ble det høyt I ørene. For jeg brukte ikke propper når jeg spilte. Så bare gikk jeg over til... Jeg kjøpte meg den minste mikseren jeg fant. Og så kjøpte jeg sånn støypropper fra Starkey. Og så var det et headset som... Du kan plugge I de da. Så nå bruker jeg da headset som inner system. Nå har jeg linje her fra Stig til monitor, der alt på. Så kan jeg justere litt sånn høyt frekvenser, bånd og topp og sånn her. Og volumet, så har jeg linje med klikk her, som jeg styrer selv derifra, som jeg kobler inn her. Ja, det vel da. Det da. Men det jo en ryddig og fin gjennomgang det. Veldig artig. Da tror jeg vi skal bare si litt kort om skinna du bruker. Ja. Det Remo-skinn, Kota-ambassadør-skinn på alle trommer. Utenom stortrommer, der jeg Kota Power Stroke som slagskinn, som fungerer best. Det noe du valgte på grunn av stilarten, eller? Nei, det det jeg alltid bruker til absolutt alt. Faktisk.